Leksjon 1. Litteratur og vitenskap. Det er interessant hvor svært få forfattere eller intellektuelle ser ut til å vite eller bry seg mye om vitenskap. Det har jeg også lagt merke til. Det er som om det er et skille mellom de to feltene. Jeg tror både litteratur og vitenskap har så mye å tilby hverandre. Absolutt. Vitenskap kan inspirere historier, og litteratur kan gjøre vitenskapen mer relaterbar. Det er synd at flere mennesker ikke utforsker forbindelsene mellom dem. Ekte. Tenk deg kreativiteten som kan komme fra å blande de to. Kanskje trenger vi flere forfattere som brenner for vitenskap og omvendt. Det ville vært fantastisk. Det kan føre til noen banebrytende ideer. La oss håpe fremtiden bringer mer samarbeid mellom disse verdenene. Leksjon 2. Dyder og laster. Tror du vi er født like, eller former våre valg hvem vi blir? Jeg tror vi kan være født like, men deretter blir livene våre veid av våre dyder eller laster. Det er et interessant perspektiv. Det er som om handlingene våre definerer veien vår. Nøyaktig. Hver avgjørelse vi tar bidrar til balansen mellom hvem vi er. Det er en påminnelse om å strebe etter vennlighet og integritet i alt vi gjør. Absolutt. Små handlinger av godhet kan ha stor innvirkning over tid. Jeg tror det også handler om å lære av våre feil og vokse. Ekte. Ingen er perfekte, men vi kan alltid ha som mål å bli bedre. La oss gjøre en bevisst innsats for å vippe vekten mot dyd. Leksjon 3. Kjøpesenteranbefalinger. Det høres flott ut. Er det noen spesifikke butikker du anbefaler i kjøpesenteret? Definitivt. Hvis du leter etter trendy klær, er det en butikk i andre etasje med gode alternativer. Jeg skal sjekke det ut. Hva med sko? Jeg trenger noe behagelig, men stilig. Det er en skobutikk i nærheten av matretten som har et bredt utvalg. Perfekt. Jeg begynner der. Vet du om de har noe salg på gang? Jeg tror de har en kjøp en få en halv-av-kampanje denne uken. Det er en god del. Takk for heads up. Ikke noe problem. Gi meg beskjed hvis du trenger hjelp til å navigere i kjøpesenteret. Vil gjøre det. Jeg er spent på å finne noen nye plagg til garderoben min. Leksjon 4. Endre holdninger. Jeg har lagt merke til at mange mennesker føler seg ukomfortable med ideen om ubegrenset seksuell atferd. Ja, som et resultat har seksuelle holdninger blitt mer konservative i noen lokalsamfunn. Det er interessant hvordan samfunnsnormer kan endre seg over tid basert på kulturelle og moralske verdier. Absolutt. Det som en gang ble ansett som akseptabelt, kan endres med nye perspektiver. Jeg tror det er viktig å ha åpne samtaler om disse emnene for å fremme forståelse. Avtalt. Dialog bidrar til å bygge bro over gap og reduserer dømmekraft eller stigme. Det handler også om å respektere individuelle valg og samtidig opprettholde en ansvarsfølelse. Ekte. Balanse er nøkkelen når man skal navigere i slike komplekse og personlige problemer. La oss håpe samfunnet fortsetter å utvikle seg på en måte som fremmer både frihet og respekt. Leksjon 5. Handle for skrivesaker. Hei, har du handlet skrivesaker i det siste?
Ja, jeg har lett etter noen søte og funksjonelle notatbøker og penner. Det høres gøy ut. Fant du noe du virkelig likte? Jeg fant et sett med pastellfargede notatbøker og gelpenner som er perfekte for journalføring. De høres kjempebra ut. Jeg har ønsket å komme tilbake til å skrive for hånd. Det burde du. Det er noe spesielt med å sette penn på papir. Har du noen anbefalinger til butikker med unike skrivesaker? Det er en liten butikk i sentrum som selger håndlagde notatbøker og sære penner. Jeg skal sjekke det ut. Takk for tipset. Leksjon 6. Reiseinnstillinger. Foretrekker du å fly eller ta toget når du reiser? Jeg foretrekker vanligvis å ta toget fordi det er mer avslappende og naturskjønn. Det er sant. Tog gir deg en sjanse til å nyte reisen i stedet for bare destinasjonen. Nøyaktig. I tillegg er det mer benplass og du kan bevege deg fritt. Men jeg liker å fly over lange avstander. Det er raskere og mer praktisk. Det er et godt poeng. Det kommer veldig an på turen og hvor mye tid du har. Har du noen gang tatt nattog? Jeg hører det er en unik opplevelse. Det har jeg ikke, men det er på listen min. Det høres ut som et morsomt eventyr. Kanskje vi kan planlegge en tur sammen og prøve det ut en gang. Leksjon 7. Finne anbefalinger. Det er akkurat det jeg ser etter. Har du noen anbefalinger? Ja da, det er en flott liten kafé i sentrum som serverer de beste bakverkene. Det høres perfekt ut. Jeg har hatt lyst på noe søtt i det siste. Du bør prøve croissantene deres, de er flassete og deilige. Jeg skal definitivt prøve dem. Hva med et bra sted for middag? Det er en koselig italiensk restaurant i nærheten med fantastiske pastaretter. Det høres ideelt ut. Jeg har vært i humør for italiensk mat. Du vil ikke bli skuffet? Deres tiramisu er også et must-prøve. Takk for forslagene. Jeg er spent på å sjekke disse stedene. Leksjon 8. Omfavne forandring. Jeg prøver å se endring som en mulighet snarere enn noe å frykte. Det er ånden. En positiv tankegang kan utgjøre hele forskjellen. Det er ikke alltid lett, men jeg er her for deg og klar til å møte utfordringer direkte. Det er det som betyr mest. Endring kan være skummelt, men det fører ofte til vekst. Jeg har innsett at å være stillestående er mer ubehagelig enn å ta risiko. Nøyaktig. Å gå ut av komfortsonen åpner for nye muligheter. Jeg er fast bestemt på å få mest mulig ut av alle muligheter som kommer min vei. Du har den rette holdningen. Jeg er her for å støtte deg hele veien. Takk for oppmuntringen. Det betyr mye å ha noen i hjørnet mitt. Leksjon 9. Livet i Japan. Han bodde i Canada hele livet, men så flyttet han til Japan. Livet der var veldig annerledes for ham. Jeg kan forestille meg. Kulturen, språket og tradisjonene må ha vært en stor justering.
Ja, han måtte lære mye raskt, men han syntes opplevelsen var utrolig givende. Det er utrolig. Japan har en så rik historie og unik livsstil. Han elsket maten, festivalene og følelsen av fellesskap der. Det høres ut som et sted fullt av skjønnhet og tradisjon. Følte han noen gang hjemlengsel? Til å begynne med, ja, men han fikk venner og omfavnet kulturen, noe som hjalp ham med å tilpasse seg. Det er inspirerende. Det krever mot å starte på nytt i et helt nytt miljø. Han sier at det var den beste avgjørelsen han noen gang har tatt. Det endret hans syn på livet. Leksjon 10. Finne en rutine. Jeg har prøvd å finne en god rutine som fungerer for meg. Hva med deg? Jeg føler det på samme måte. Det er vanskelig å balansere alt og være konsekvent. Nøyaktig. Jeg ønsker å inkludere trening, arbeid og avslapning, men det er utfordrende. Kanskje begynne i det små og bygge derfra. Å sette seg realistiske mål kan hjelpe. Det er en god idé. Jeg skal prøve å fokusere på en vane om gangen. Konsistens er nøkkelen. Selv små skritt øker over tid. Jeg har også hørt at sporing av fremgang kan holde deg motivert. Definitivt. Å se hvor langt det har kommet kan være veldig oppmuntrende. Takk for rådet. Jeg er fast bestemt på å lage en rutine som fungerer. Leksjon 11. Observere naturen. De så på oss like mye som vi så på dem. Det var fascinerende. Hva mener du? Observerte du dyr eller noe annet? Ja, vi så på aper i skogen. De svingte fra grener og virket nysgjerrige på oss. Det høres utrolig ut. Naturen har en måte å minne oss på hvor sammenkoblet vi alle er. Det var utrolig å se dem på nært hold og være vitne til oppførselen deres. Virket de vennlige, eller var de forsiktige rundt mennesker? Litt av begge deler. De holdt avstand, men virket fascinert av vår tilstedeværelse. Det er øyeblikk som får deg til å sette pris på dyrelivets skjønnhet. Absolutt. Det var en ydmykende og uforglemmelig opplevelse. Leksjon 12. Julepynt. Familien min har en trenisse og et reinsdyrsett som far setter opp på taket hvert år. Det høres så festlig ut. Har du annen pynt inne i huset? Ja, vi setter opp et juletre med pynt og lys. Det er favorittdelen min. Jeg elsker å dekorere treet også. Det er en så koselig og gledelig tradisjon. Vi henger også opp strømper ved peisen og setter opp julekrybbe. Det er vakkert. Det høres ut som hjemmet ditt er fullt av feriestemning. Det er mye arbeid, men det er verdt å se alt komme sammen. Innsatsen lønner seg alltid når huset føles varmt og magisk. Har du noen spesielle dekorasjoner eller tradisjoner i hjemmet ditt? Leksjon 13. Finne banken. Unnskyld meg, kan du hjelpe meg med å finne banken? Ja da, banken er rett nede i gaten. Det er omtrent 5 minutters gange herfra.
Tusen takk. Jeg har lett etter det overalt. Ikke noe problem. Det er lett å gå glipp av fordi det er gjemt mellom to større bygninger. Det forklarer hvorfor jeg ikke fant det. Vet du om det er åpent i helgene? Ja, det er åpent til middag på lørdager, men det er stengt på søndager. Det er greit å vite. Jeg skal sørge for å komme dit før den stenger. Hvis du trenger en minibank, er den inne og en annen rundt hjørnet. Takk for informasjon. Du har vært til stor hjelp. Leksjon 14. Forbedre rapporter. Det er et gildig poeng. Jeg bør inkludere relevante diagrammer og grafer for å forbedre rapportene mine. Absolutt. Visuelle hjelpemidler kan gjøre komplekse data mye lettere å forstå. Jeg har lagt merke til at folk har en tendens til å engasjere seg mer i presentasjoner som inkluderer visuelle elementer. Det er sant. Diagrammer og grafer kan fremheve nøkkelpunkter og gjøre argumentene dine sterkere. Har du noen tips for å velge riktig type diagram for ulike data? Søylediagrammer er flotte for sammenligninger, mens linjegrafer fungerer godt for trender over tid. Det er nyttig. Jeg skal ha det i bakhodet når jeg utarbeider min neste rapport. Sørg også for at bildene dine er klare og ikke overfylte med informasjon. Gode råd. Jeg vil at rapportene mine skal være både informative og visuelt tiltalende. Leksjon 15. Spise ute. Å gå ut på en restaurant er også morsomt fordi det tillater en endring fra den vanlige rutinen med å spise hjemme. Jeg er enig. Det er hyggelig å prøve nye retter og nyte en annen atmosfære. I tillegg trenger du ikke å bekymre deg for å lage mat eller rydde opp etterpå. Det er den beste delen. Det føles som en godbit å få noen andre til å gjøre jobben. Har du en favoritttype å spise når du går ut? Jeg elsker italiensk mat, men jeg er alltid åpen for å prøve noe nytt. Samme her. Å utforske ulike retter er en av gledene ved å spise ute. Det er også en fin måte å tilbringe tid med venner og familie. Absolutt. Å dele et måltid sammen skaper varige minner. Leksjon 16. Canadian Summers. Spesielt i Canada er somrene korte, så folk prøver å få mest mulig ut av dem. Det er sant. Alle ser ut til å være ute og nyte det varme været mens det varer. Det er så mange festivaler, utendørskonserter og grilling i sommermånedene. Det er også en fin tid å utforske naturen, som å gå på fotturer eller besøke innsjøene. Jeg elsker hvordan byene blir levende med uteplasser og gatemarkeder. Det er som om alle tar igjen de lange, kalde vintrene. Har du noen sommertradisjoner eller aktiviteter du ser frem til? Jeg prøver alltid å gå på camping minst én gang. Det er en perfekt måte å koble fra og lade opp. Det høres fantastisk ut. Jeg må bli med deg en gang. Leksjon 17. Forbedre rapporter. Jeg vil definitivt inkludere det i mine fremtidige rapporter. Hva annet la du merke til? For det andre la jeg merke til noen grammatikkfeil som lett kunne fikses. Takk for at du påpekte det. Jeg skal sørge for å korrekturlese mer nøye neste gang.
Det er alltid en god idé å la noen andre vurdere arbeidet ditt også. Det er et flott forslag. Et par friske øyne kan fange ting jeg kanskje savner. Prøv også å variere setningsstrukturen for å gjøre skrivingen mer engasjerende. Jeg skal ha det i bakhodet. Jeg vil at rapportene mine skal være klare og interessante å lese. Du gjør en god jobb. Noen få justeringer her og der vil gjøre en stor forskjell. Takk for tilbakemeldingen. Jeg leter alltid etter måter å forbedre meg på. Leksjon 18. Bear Encounters. Isbjørnene hadde knallhvit pels og så ut til å gli uanstrengt gjennom vannet. Det er utrolig. Så du noen grizzlybjørner under tun? Ja, grizzlybjørnene hadde brun pels og var mye større enn jeg forventet. De er så mektige dyr. Virket de aggressive eller rolige? De var overraskende rolige, bare fokusert på å lete etter mat. Det må ha vært fantastisk å se dem i deres naturlige habitat. Det var det. Å observere dyrelivet på denne måten minner deg om naturens skjønnhet. Tok du noen bilder eller videoer for å huske opplevelsen? Jeg gjorde det, men ingenting kan sammenlignes med å se dem personlig. Leksjon 19. Variasjon av skrivesaker. Nøyaktig. De har et bredt utvalg av penner, notatbøker og mapper å velge mellom. Jeg elsker hvor organisert og fargerikt alt er. Det gjør shopping så gøy. Jeg også. Jeg ender alltid opp med å kjøpe mer enn jeg trenger fordi alt ser så bra ut. Har du en favoritttype penn eller notatbok? Jeg er en fan av gelpenner og prikkete notatbøker for journalføring. Det er gode valg. Jeg foretrekker fillepenner og linjerte notatbøker for å skrive. Det er interessant hvordan alle har sine egne preferanser når det kommer til skrivesaker. Absolutt. Det er en personlig ting som gjenspeiler din stil og vaner. La oss gå på shopping sammen en gang. Det blir morsomt å sammenligne valgene våre. Leksjon 20. Inneplanter. Definitivt. Innendørs planter absorberer giftstoffer og frigjør oksygen, og renser luften. Det er en av grunnene til at jeg elsker å ha planter hjemme. De er både vakre og funksjonelle. Har du noen favorittplanter som er enkle å ta vare på? Slangeplanter og pottos er flotte for nybegynnere. De trenger ikke mye oppmerksomhet. De skal jeg prøve. Jeg har ønsket å legge til mer grønt til rommet mitt. De tilfører også en beroligende stemning til alle rom. Det er som å bringe et stykke natur innendørs. Jeg har hørt at planter til og med kan øke humøret ditt og redusere stress. Det er sant. Å ta vare på dem kan også være en terapeutisk aktivitet. Jeg er solgt. Jeg starter med noen få planter og ser hvordan det går. Leksjon 21. Latte sommerdager. Noen ganger er det fint å bare sitte i gresset eller ligge på ryggen og se opp på skyene. Sommerdager er late dager. Vi trenger ikke forhaste oss eller bekymre oss for noe. Det er den perfekte tiden for å slappe av og nyte de enkle tingene i livet. Jeg elsker hvordan dagene føles lengre, og gir oss mer tid til å slappe av. Har du noen favoritt-sommeraktiviteter som hjelper deg å slappe av?
Å lese en bok under et tre eller ha en piknik i parken er mine favoritter. De høres perfekt ut. Jeg liker å høre på musikk eller ta en lur i skyggen. Det handler om å bremse ned og sette pris på øyeblikket. La oss få mest mulig ut av denne sommeren. Det er noe magisk med denne sesongen. Leksjon 22, landsbyliv. Jeg vokste opp på et sted som heter en landsby. Landsbyen min var omgitt av mange gårder og innsjøer. Det høres så fredelig ut. Hvordan var det å bo der? Det var stille og tett. Alle kjente hverandre, og livet gikk i et roligere tempo. Jeg kan tenke meg hvor vakkert det må ha vært, spesielt med all naturen rundt. Det var det. Jeg brukte mye tid på å utforske jordene og bade i innsjøene. Savner du å bo der, eller foretrekker du byen nå? Jeg savner enkelheten og tilknytningen til naturen, men jeg nyter også mulighetene byen byr på. Det er fint å ha opplevd begge verdener. Hver har sin egen sjarm. Absolutt. Landsbyen min vil alltid føle seg som hjemme, uansett hvor jeg går. Leksjon 23, søke forsoning. Vi har fortsatt ikke klart å komme til en forsoning med mange av våre asiatiske venner. Det er en vanskelig situasjon. Åpen kommunikasjon er nøkkelen til å løse konflikter. Jeg er enig. Det er viktig å lytte og forstå hverandres perspektiver. Noen ganger tar det tid og tålmodighet å gjenoppbygge tillit og reparere relasjoner. Tror du kulturelle forskjeller spiller en rolle i disse utfordringene? De kan, men gjensidig respekt og empati kan bygge bro over disse hullene. Jeg vil fortsette å prøve å nå ut og finne felles grunnlag. Det er den rette holdningen. Små skritt kan føre til meningsfull fremgang. Takk for oppmuntringen. Jeg håper at vi kan finne en vei videre. Leksjon 24, unngå rush. Jeg har prøvd å unngå hastverket i matbutikken ved å gå senere på kvelden. Det er et godt poeng, men jeg synes å gå tidligere på morgen fungerer enda bedre. Virkelig? Jeg skal prøve å gå tidligere neste gang. Det er så mye roligere når det ikke er overfylt. Nøyaktig. Du kan ta deg god tid og ikke føle deg forhastet av andre kunder. Har du noen andre tips for å gjøre æren mindre stressende? Jeg liker å lage en liste på forhånd, slik at jeg vet nøyaktig hva jeg trenger. Det er smart. Jeg glemmer alltid noe hvis jeg ikke skriver ned. Det sparer tid og hjelper deg å holde fokus. Dessuten er det mindre sannsynlig at du kjøper unødvendige ting. Takk for rådet. Jeg skal prøve det og se hvordan det går. Leksjon 25, shopping for nødvendigheter. Flott, la oss gå og hente det vi trenger. Vi bør også få litt lesemateriell mens vi er ute. Det er en god idé. Jeg har hatt lyst til å kjøpe en ny bok en stund nå. Har du noen spesifikke titler i tankene, eller surfer du bare? Jeg vurderer å få en mysterieroman. Noe som holder meg hekta. Jeg elsker mysterier også. Kanskje vi kan anbefale bøker til hverandre etter at vi er ferdige. Det høres gøy ut.
Det er alltid hyggelig å dele en god lesning med noen. La oss gå til bokhandelen først, så kan vi klare resten av ærendene våre. Perfekt. Jeg er spent på å se hva de har på lager. Jeg også. En god bok kan gjøre dagen så mye bedre. Leksjon 26, internasjonal kjøring. Jeg har sett på å få et internasjonalt førerkort for turen min. Det er vanligvis nødvendig hvis du planlegger å kjøre i et annet land. Godt å vite. Hva med forsikring? Bør jeg få det også? Definitivt. Det er bedre å være trygg enn å beklage, spesielt på ukjente steder. Har du noen anbefalinger til pålitelige forsikringsleverandører? Jeg har hørt gode ting om noen få selskaper som spesialiserer seg på reiseforsikring. Jeg skal se nærmere på de. Det er viktig å ha alt på plass før jeg drar. Absolutt. Planlegging fremover kan spare deg for mye stress senere. Takk for rådet. Jeg føler meg mer forberedt allerede. Leksjon 27, tapt og funnet. Hei, jeg mistet noe på rommet mitt. Kan du hjelpe meg å lete etter det? Selvfølgelig. Hva prøver du å finne? Det er et lite sølvkjede. Jeg tror jeg kan ha latt den ligge på kommoden. La oss sjekke deg først. Noen ganger blir ting flyttet uten at jeg er klar over det. Jeg har lett overalt, men det er ingen steder å finne. Ikke bekymre deg. Vi vil følge trinnene dine og se om vi kan oppdage det. Takk for hjelpen. Jeg håper virkelig vi kan finne den. Ikke noe problem. Det er alltid frustrerende å miste noe viktig. Jeg skal være mer forsiktig med tingene mine fra nå av. Leksjon 28, organisering av det viktigste. Jeg har tenkt på hvor viktig det er å opprettholde god holdning. Hva med å organisere mine nødvendigheter? Hvordan kan jeg gjøre det bedre? Start med å rydde opp og gruppere lignende elementer sammen. Det gjør alt lettere å finne. Det gir mening. Har du noen tips for å holde ting organisert på lang sikt? Bruk oppbevaringskasser eller skuffedeler for å holde alt på plass. Jeg skal prøve det. Jeg føler at jeg alltid mister ting fordi de ikke er organiserte. Merking kan også hjelpe. Det er et lite skritt som gjør en stor forskjell. Det er en god idé. Jeg begynner med skrivebordet mitt og jobber meg gjennom huset. Ta det et skritt av gangen. Organisering er en prosess, ikke en engangsoppgave. Takk for rådet. Jeg er klar til å ta fatt på dette prosjektet. Leksjon 29, hockey vs. Fotball. Hockey ligner på fotball på noen måter, men i motsetning til fotball, er det ingen stor ball som brukes i hockey. Det er sant. Hockey bruker en puck, som er mye mindre og glir på is. Det er fascinerende hvordan forskjellige idretter kan ha lignende regler, men unikt utstyr. Jeg tror hastigheten på hockey gjør det veldig spennende å se på. Har du et favorittlag eller favorittspiller? Jeg er fan av lokallaget. Spillene deres er alltid intense og morsomme å se på. Jeg har aldri vært på en hockeykamp, men jeg vil gjerne oppleve den dag.
Det burde du. Atmosfæren på arenaen er elektrisk. Jeg legger den til i bucketlisten min. Det høres ut som en flott måte å tilbringe en kveld på. Leksjon 30. Spa-behandlinger. Jeg har tenkt på å prøve ut noen spa-behandlinger. Det høres flott ut. Jeg skal definitivt sjekke det ut. Ikke glem å reservere på forhånd. Godt poeng. Jeg ringer på forhånd for å være sikker på at jeg kan få en plass. Det er alltid bedre å bestille tidlig, spesielt for populære behandlinger. Har du noen anbefalinger til hva jeg bør prøve først? En massasje eller ansiktsbehandling er en fin måte å starte på. De er avslappende og forringende. Det høres perfekt ut. Jeg kunne trenge litt avslapping etter en travel uke. Unn deg selv, du fortjener det. Fortell meg hvordan det går. Jeg vil. Takk for forslaget. Jeg gleder meg. Leksjon 31. Investeringsstrategier. Jeg tror vi bør vurdere noen investeringsstrategier. Absolutt. Hva har du i tankene? Kanskje vi kan investere i SAM-optimalisering. Det høres interessant ut. Kan du forklare det litt? Sikker. Den fokuserer på å maksimere ressurser og minimere avfall. Det er en smart tilnærming. Det gagner både miljøet og vår økonomi. Nøyaktig. Samarbeid kan også føre til bedre resultater. Har du sett noen selskaper gjøre dette med suksess? Ja, noen teknologifirmaer leder an. Leksjon 32. Møteforberedelse. Er du ferdig med å forberede deg til møtet i morgen? Ja, jeg forutså bekymringer og forberedte svar. Flott tankegang. Har du tatt med presentasjonsbildene? Det gjorde jeg. Jeg sørget for å inkludere alle de viktige punktene. Perfekt. Det vil bidra til å holde diskusjonen fokusert. Nøyaktig. Jeg vil at alle skal være på samme side. Og det vil gjøre møtet mye mer produktivt. Ja, jeg føler meg trygg på det nå. Stor. La oss gjennomgå alt en siste gang før vi drar. Leksjon 33. Diskusjon om klimaendringer. Hei! Har du fulgt med på de siste nyhetene om klimaendringer? Ja, det er urovekkende hvor raskt ting endrer seg. Jeg vet. Det får deg virkelig til å tenke på handlingene våre. Absolutt. Vi må alle ta mer ansvar. Hva tror du er de mest effektive løsningene? Jeg tror utdanning er nøkkelen til å gjøre en forskjell. Det er et godt poeng. Jo mer folk vet, jo bedre. Nøyaktig. Og vi bør også fremme bærekraftig praksis. Avtalt. Det er en kollektiv innsats vi må fokusere på.